nei, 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 og stakkars deg. Fikk det panikk når de måtte velge sveis. Å nei, stakkars deg. Fikk det panikk når de måtte velge sveis. Han har fått seg et nytt kort på. En annen dekker under hatten på. Hvorfor har du den på? Kom, vi tar deg den. Og masse fine hipsterklær. Nej men gud, gud jag har slippet mitt hår idag. Men det blir inte precis som jag hoppade då. Det är lite för långt och det kändes mer. Det händer ju inte det här. Men är det kanske lite guttet? Är det lite guttet? Är det kort i nacken? Är det guttet? Är det guttet? Är det guttet? Jag tror att det är guttet. Är det guttet? For det kort på siden og sleik på toppen. Og alt fint og kjekk på kroppen. Han ser ut som han en bolekar. Så spiser han amfetamin. Hurra for han. Ja, det lenge du må vente. 5 uker til det smeller. Og du har ny faget hår når det gjelder. Jeg skal bære ny faget og håret skal være flott. Jeg skal føre hun ut og det blir fotoshoot. Og hun skal ned på knut. Wow, kjekten sier sånn har vi kløpet i dag. Klippa mig, det är en luresvejs. Men jag känner gott att gömma den under här. På den var rutt och buffet och färd. Lycka till vidare på din färd. Färd är klippesvejs.